alle sammen. Da ønsker vi velkommen til årets aller første webinar i regi av FIX. Temaet for dagens webinar valg av læremidler og digitale verktøy i opplæringen. Og to sentrale spørsmål som vi sammen med våre bidragsytere skal forsøke å undersøke nærmere hvem det som skal velge ulike digitale verktøy og læremidler som elevene skal bruke i opplæringen? Og ikke minst, hvordan skal skoleeiere orientere seg i det nye markedet? Dere i publikum har som alltid muligheten til å stille spørsmål til bidragsyteren underveis i webinaret, og dette kan dere gjerne gjøre ved å bruke Q&A-funksjonen. Og med det så ønsker jeg å introdusere det flotte panelet vårt for i dag. Med oss i dag så har vi Terje Stokke Nørving. Han er skolefaglig rådgiver i Nordre Follo kommune og ressurslærer i FIX. Vi har også med oss Øystein Gilje, som faglig leder i FIX. Og vi har med oss Ann Mikalsen, som skoleleder ved Sandvika videregående skole i Bærum kommune, og ressursleder i FIX. Og så til slutt så har vi med oss Christian Holm, som lærer ved Haugjord ungdomsskole i Nordre Follo kommune. Og jeg heter Rosnek, jeg førstekonsulent i FIX, og også produsent for webinarene som vi arrangerer. Og første innlegg ut i dag, det av Øystein Gilje, vår faglig leder, som skal si kort om hvordan skolen har blitt digitalisert de siste 15 årene, og hvilken betydning det har for valg av læremidler og verktøy i opplæringen. Og med det så gir jeg ordet til deg, Øystein. Tusen takk for det, Rosnek. Det med stor glede at vi har med oss så mange i dag. Og det jo selvfølgelig krevende å kjøre et webinar fra hvert vårt hjemmekontor, men det ikke stort mer krevende enn sikkert mange av dere har i hverdagen. Vi har et todelt program, og som Rosnek var inne på allerede i innledningen, så var det jo slik at vi både på en måte skal prøve å si noe om læremiddelsituasjonen i skolen og hvordan den har utviklet seg, og så skal vi gå til nåvirkeligheten og hvem som tar valg om læremidler og digitale verktøy. Men aller først har jeg lyst til å dele skjerm med dere her igjen. Jeg skal vise dere hvordan vi har tenkt om skolehverdagen de siste 15 årene. Det så nemlig slik at i dag, og særlig etter koronasituasjonen som vi har hatt de siste nærmere 10 månedene, så har vi hatt en 1-til-1 virkelighet i de aller fleste klasser og på de aller fleste trinn. Men vi spør i den første delen når hverdagen ble digital, altså når fikk vi dette 1-til-1 klasserommet. Jeg har lyst til å vise dere en liten oversikt her. Det over elever per grunnskole. Dette statistikk som ble samlet inn en periode i hvert fall av blant annet Utdanningsdirektoratet. Og vi har hentet disse tallene for å vise hvor mange elever som delte en PC i grunnskolen da fra 2003 og fram til 2012. Og som dere ser så faller dette veldig mye. Og dette altså grunnskolen, ikke videregående skole. Og disse tallene sier oss jo egentlig at man hadde tilgjengelige PC-er i grunnskolen i 2012, men vi var veldig langt unna en 1-til-1-løsning. I videregående skole derimot, så har vi hatt en 1-til-1-løsning ganske lang tid. Hvis vi nå skal gå og se på det som har skjedd i dag, så det greit å huske at kunnskapsløftet kom i 2006, og så skjedde det noe i 2008. Og det rett og slett at videregående skole i veldig stor grad fikk en løsning hvor hver elev ble tilbudt å ha en egen PC. Noen ganger så skjedde det ved at en elev fikk et støtte til å kjøpe, og andre ganger så var det på en måte skolen sin eiendom. Og på dette spørsmålet som dere ser her, som NIFU stilte i mai i fjor, så viser det jo egentlig at veldig mange har tilgang til datamaskiner eid av skolen, kommunen eller fylkeskommunen, som de altså kan bruke hjemme i skolearbeidet. Altså det vi kan kalle en 1-til-1-løsning. Så det jo slik i videregående at mange har tilgang til det, og da har de fått det i støtte. Derfor så det kanskje ganske høy andel ingen her, som ikke representerer at elevene ikke har datamaskin, men at altså ikke skolen har direkte sørget for det, men sørget for en ordning hvor eleven kan kjøpe det.
Men det altså noe som ligner en en-til-en situasjon, både I videregående I ungdomsskolen og I hvert fall på de høyere trinn I barnetrinnet nå I begynnelsen av 2021. Jeg har lyst til å vise dere noen statistikker, og det veldig vanskelig å si at disse statistikkene tegner hele bildet. Men jeg har gjennom de siste ukene, sammen med vår vitenskapelige assistent Karen Steffensen I FIX, sett på og sammenstilt en del tall. Og hvis vi ser på hvordan vi kjøper læremidler I Norge, så ser vi jo at det stiger veldig, og her husker dere tallet 2006. Vi har altså store topper rett etter læreplaninnføringene. Og det skjedde da I 2006, 2007, 2008. Så en liten topp igjen rundt 16-17, da var det også inne I statistikken et forlag som vanligvis ikke med I forleggerforeningen, men som ble innlemmet I to år der. Så en kunstig liten bøy. Og så faller det nå, og så viser altså salget I 2020, disse tallene ikke ferdige, og kommer I 1. mai, men det viser en tendens til at det også flater ut og ikke en stigning slik vi altså ser I 2006 og 2007. Og spørsmålet hvor går pengene? Når altså det tradisjonelle salget, og dette her papirbaserte læremidler, har gått såpass ned. I den forbindelse så har jeg hatt kontakt med IKT Norge siste ukene, og de har spurt 15 edtech-selskaper. Noen av de ganske store, men ingen av de har mer enn 50 ansatte. Og de har altså en omsetning på, og her det ikke snakk om 800 000 I den første statistikken, men det 800 millioner kroner. Og hvis vi ser på 2020-tallene for disse 15 edtech-selskapene, så det altså 407 millioner kroner. En oppgang på cirka 20%. Men så må det også sies at det tre selskaper som står for godt over 70% av denne totalsummen. Så det altså noen store aktører, og så det en del mye mindre aktører. Så bildet vi har I dag altså at den papirbaserte bruken av penger, den virkelig på vei ned. Det brukes mye penger på annen type teknologi, og så skal vi da se på digitale læremidler. Hvis vi ser på bruttomsetningen på den, fra 2012 når Forleggerforeningen begynte å måle det, så ser vi at det har steget veldig mye, og det cirka en firedobling på de årene. Dette som sagt bare indikasjoner. Det viser noen endringer I læremiddelmarkedet utifra omsetningstall. Men vi vet jo at det ganske langt fra omsetningstallet til læremiddelen til den faktiske bruken inne I klasserommet. Det skal vi vite mer om når dette webinaret slutt, men aller først nå så skal jeg bare vise dere at det ikke bare det digitale det dreier seg om. For jeg har også hentet inn tall med god hjelp fra Kopinor. De gjennomfører undersøkelser som sier noe om hvordan vi kopierer over tid I norsk skole. Og hvis dere ser på disse tallene her, så vil dere jo se at mange av de undersøkelsene som gjort over tid, viser at det en relativt høy grad av kopiering, vanlig papirkopier. Det den grønne søylen som dere kan følge helt fra 2004 til 2019. Men så har man også begynt å måle digital kopiering. Det betyr at når dere henter fram, eller for eksempel skriver ut en side som finnes på nett, på papir, så det altså en kopiering, det en eksemplarfremstilling. Og dette begynte man å måle cirka I 2010-2011. Og det jo en relativt høy andel, og det også en andel som betales tilbake til de som forfattere av ulike tekster. Så vi har altså en ganske kompleks læremiddelvirkelighet, hvor vi ser at papirsalget på vei ned når det gjelder omsetning. Det digitale kraftig på vei opp. I tillegg det en rekke edtech-selskaper som ikke melder inn til Forleggerforeningen, og som omsetter for relativt store beløp. På toppen av det så har vi altså en utstrakt kopiering, og på en måte lenking inn av ulike digitale ressurser I hverdagen. Dette jo aggregerte tall basert på den måten Kopinor samler opplysninger, og de har brukt ganske like metode over alle år, selv om de altså da har begynt å måle det digitale noe senere selvfølgelig enn papirmålingen. Hvis vi da går videre til to grafer til slutt,
så skal vi se på selvfølgelig en stor aktør I videregående skole. Disse tallene har jeg fått fra gutter VM I NDLA, og her måler de på en måte hvordan man arbeider på denne norske digitale læringsarenaen som ble opprettet for godt over 10 år siden. Og hvis dere ser der på for eksempel antall økter, så har jo det som om lag hatt en tidobling fra 2010 til 2020. Og så da det grønne rammene, det en måling som Google gjør, og som ikke de gjør selv, men hvis dere ser både på lengden på øktene, og på antall økter, så det relativt like tall. Men disse grafene forteller jo egentlig at dette en ressurs som blir brukt ganske mye. Jeg har også valgt å ta med en av flere leverandører, og her kunne selvfølgelig ha gått I detalj, men dette bare for å illustrere det siste året, og en viktig leverandør for grunnskolen, det Gyldendal. Hvis dere går inn og ser helt til venstre på den tabellen, så ser dere situasjonen slik det var før korona. Og da lå man altså på antall treff her, og så har man en enorm stigning fra 16. mars, og så har den holdt seg ganske godt, men det klart at når vi kommer ut I mai, når skolene I større grad åpner opp igjen, så faller den til noe av det samme nivået som mars. Og dette sier jo ikke nødvendigvis så mye om situasjonen per I dag, men det store spørsmålet som sikkert mange stiller seg hvordan kommer vi til å ha skolehverdagen fremover, nå som vi har hatt en veldig annen virkelighet, og stadig vekk får trent oss på å ha en blanding mellom fysisk skole og digital hjemmeskole, eller en eller annen type skole hvor vi bare kjører digitalt, sånn som mange kommuner gjør nå. Det var selvfølgelig en veldig sammensatt historie, og det selvfølgelig vanskelig å gripe det hele bildet, men jeg synes det viktig å tenke på at når vi snakker om læremidler og digitale verktøy I skolen, det veldig mange forskjellige leverandører vi kan se på, og vi kan hente fram en rekke tall, og dette kommer vi til å presentere mer konsistent I tekster på Fix sine hjemmesider. Men jeg har valgt denne siden når jeg nå skal gå over til Ann, og da ber jeg deg slå på videokamera, for du har vært med I skolen lenge, og du kjenner videregående skole godt, og du vet veldig godt om hvordan det var når dere gikk I overgangen fra det papirbaserte til det digitale på Sandvika videregående skole, ganske rett etter kunnskapsløftet 2006, det tallet som jeg hadde oppe. Da gir jeg ordet rett og slett til deg, og så skal du få lov til å si litt om hvordan du har opplevd den virkeligheten. Ja, takk for det, Øystein. Nå regner jeg med at dere ser skjermen min her. Den artiklen fra Nordahl Grieg kjenner jeg meg godt igjen I, for jeg husker veldig godt akkurat den saken der. Og det handler litt om det som heter valgmuligheter, tenker jeg, på skolen. En gang noen får beskjed om at det sånn det skal være, så blir man ofte litt misfornøyd med det valget. Så det var vel kanskje det som hadde skjedd der. Det jeg skal snakke litt om I min raske agenda, det hvordan det å arbeide digitalt I videregående skole, og hvordan det har endret seg disse 10-12 årene. Og litt av valget av læremiddel, hvem gjør det og hvordan, og litt om delingskultur, og kanskje økonomi og kvalitet, og litt om klasseledelse. Det liksom det jeg har tenkt å gå gjennom. I 2006 ble Sandvika etablert, og I 2007 gikk vi over til bærbare PC for alle elever. Vi ville gjorde det valget, akkurat på den tiden var det veldig vanlig med stasjonære PC-er og PC-rom. Så da hadde vi et lite dilemma, fordi på den tiden ble jo lærebøker kjøpt av elevene, og hvis vi skulle ha de til å kjøpe PC-er også, for det var jo ikke noe ordning for det, så måtte vi gå ned på utgiftene og forsvare det ved at elevene måtte kjøpe færre lærebøker. Det som var fordel på den tiden var jo at lærerne kunne bytte lærebok når som helst, fordi at elevene måtte kjøpe de selv. Nå skulle vi da gå inn for å ikke ha lærebøker I noen fag, slik at det ikke skulle bli så mye kostnader for elevene. Vi gikk rett på uten bok I engelsk, naturfag og kroppsøving. Det var en spennende diskusjon, fordi veldig mange av lærerne våre sa ja, det høres smart og fint ut, men ikke I mitt fag. Men I alle tilfelle, vi landet der. Og da, dette her et bilde fra 2008,
åtte elevene enn de første elevene vi hadde på skolen. Og jeg som skoleleder underviste jo også, og plutselig var det fagdager i engelsk og ingen lærebøker hjelp. Det var på den tiden en del av kom på banen etter hvert, men vi måtte lage alt selv. Og fagdager vil jo si at da hadde jeg engelsk I fem timer fra halv ni til ett, hvor jeg måtte lage et opplegg selv. Så da ble det jo til at jeg begynte å dele her. Vi hadde It's Learning, vi var veldig fornøyde med det, men det som en delingskultur på tvers ikke så greit. Så det punktet som heter valg av læremiddel, hvem og hvordan. Fordi det som da at på videregående har jo alle lærerne stor frihet når det gjelder å velge læremidler, og det har de fortsatt på Sandvika. Vi har jo brukt Unibok mye og vært veldig fornøyd med det, men det har aldri vært noe tvang til at noen skulle bruke det eller ikke. Så lærerne våre har fått lov til å velge, og de får også selvfølgelig lov til å velge læremidler. I forbindelse med fagfornyelsen nå har vi jo sett en klar fordel med å bruke disse Unibøkene, fordi at man kan prøve det et år, og hvis man heller vil ha et annet læremiddel, så man ikke bundet til den I år fremover, sånn som man med en papirbok. For på skolene ikke budsjettene sånn at man kan bytte bøker så ofte som man kanskje hadde hatt lyst til. Det som spennende da, med digitale læremidler at det mye synsing om hva elever foretrekker. Og dere husker kanskje debatten her, jeg husker ikke hvilket år det var noen år siden, om at alle 60-åringer ønsker å lese på papir, og det gjorde også 15-19-åringer. Så det synes jeg var en veldig bastant påstand, siden jeg kjenner flere 60-åringer som også liker å lese på nett. Så vi tok en undersøkelse blant elever på Sandvika, og jeg behøver jo ikke lese opp hva elevene har sagt. Det akkurat som jeg trodde. Det litt ja takk, litt begge deler. Det vi fant ut etter et forsøk vi hadde på Sandvika, hvor tre klasser bare brukte digitale læremidler, var at de foretrakk det. Matematikkbøkene ville de ha I papir, og de likte å kunne bruke litt begge deler. Så på Sandvika så passer vi på at det et alternativ for oss. Det som med digitale læremidler at man får en delingskultur som helt unik. På den ene siden der har vi den Facebook-gruppen vår for engelsklærere, hvor de deler undervisningsopplegg. Og jeg har også en egen side hvor jeg deler undervisningsopplegg og lærer av andre. Det synes jeg en veldig god måte å jobbe på. Faktisk akkurat nå, rett før jeg skulle forberede dette her, så tikket det inn en fra en jeg kjenner som jobber med det amerikanske fengselssystemet, og de innsatte der, dere kan jo lese det som står I midten der, de har brukt faktisk det læremidlet jeg har lagt ut på min side om the 13th documentary. Så det å bruke digitale læremidler og åpne verden opp gir en helt annen undervisningssituasjon enn den man vanligvis har med papirbøker. Og da det et digitalt læremiddel som kan inneholde tekst, opplesningsmuligheter, bilder, animasjoner, omvendt undervisning, gode instruksjonsvideoer, mulighet til deling og mulighet til å ta notater I boken. Det alle de delene må det inneholde for at det skal være ultimat. Her noen eksempler. Det ikke for å reklamere for noen, men akkurat når vi stengte ned igjen med rød timeplan I Asker og Bærum, så kjøpte vi inn flere program hvor det finnes altså omvendt videobruk, sånn at elever som sitter hjemme og skal lære disse fagene som så vanskelige, kan se på videoene og få hjelp. De får en quiz for eksempel, de klarer å svare på den, klarer ikke, de får vite hvor de skal gå for å lære mer. Det utrolig mange gode muligheter med animasjoner som kan gjøre at det sammen med læreren kan øke læringen for elever. Det jo forskjellige påstander som vi har blitt bedt om å forholde oss til, og da det at læremidlet behandler tema fra ulike perspektiv og lar elevene fordype seg over tid og se sammenhenger. Dette her jo det optimale som vi ønsker skal skje I klasserommet. Her for øvrig et bilde fra helt begynnelsen av dataundervisning på skolene. At
Læremidler legger til rette for at eleven skal kunne skape noe nytt med innhold som blir presentert. Og da har jeg også forsket litt på det med lesson plans, altså det å sette opp en god undervisningsøkt. Det faktisk forsket på, og jeg bare googlet ut hva det kan hjelpe til med elevenes læring. Det hjelper altså ikke bare å ha et godt digitalt læremiddel, man må kunne sette opp timen slik at elevene får mulighet til for eksempel å bruke situasjoner som reelle og oppleves interessante. Her var det en jeg fant om pandemien og hvordan man kunne jobbe med det i matematikken. Her et undervisningsopplegg jeg laget på globalt og nasjonalt, hvor vi har skypet med elever på den andre siden av verden. Jeg forter meg litt nå, for jeg ser mine 8 minutter har gått. Og til slutt en lesson plan som jeg har laget om climate change. Så poenget her at digitale læremidler, ja, men det må også planlegges godt hvordan de blir brukt. Da takker jeg for den presentasjonen. Så skal vi gå videre i webinaret og komme til den andre delen. Vi har fått et spørsmål fra en som heter Peres i chatten, og jeg bruker det som en inngang og en overgang til webinarets andre del. Det skal nemlig handle om hvordan vi kan forstå læremidler og digitale verktøy, for det jo, som Ann har vist her, en helt stor brønn som vi på en måte bare kan finne ulike opplegg, vi kan dele opplegg, men det også mange av disse tekstene som selvfølgelig på den ene siden gode fordi de autentiske tekster som elever kan jobbe med, for eksempel i engelskfaget, men de kan også være veldig krevende. Så hvordan skal man tilrettelegge, og hva rollen til læreren i det? Jeg har tenkt at jeg skal vise dere en liten modell som har vært med meg en god stund i litt forskjellig type litteratur som jeg har vært opptatt av. Også skrevet om selv. Men la meg begynne med denne definisjonen. Hvis vi går til utdanningsdirektoratet og til paragraf nummer 17 i det som forskriften til lov om opplæring, så heter det altså at et læremiddel, så mener man alle trykte, ikke trykte og digitale elementer som utviklet til bruk i opplæringen. Det kan være enkeltstående, eller de kan inngå i en helhet, og de dekker alene eller til sammen kompetansemål i læreplanverket for kunnskapsløftet, eller også da også selvfølgelig for fagfornyelsen. Så da jo spørsmålet, hva et læremiddel? Og det selvfølgelig veldig stor forskjell på hvem som har lagd det, altså intensjonen hos den som har lagd det, og hvordan det blir brukt. Nå skal jeg vise dere en modell som kanskje kan rydde opp i noe av det. Og den modellen en modell og også en inndeling som ligger til grunn for utdanningsdirektoratet sine veiledninger. Det utviklet 3 stykker. Kvalitetskriterier for læremidler i norsk, engelsk og matematikk. Og undertegnet var med på å utvikle den første i matematikk. Og det pågår nå et arbeid for å lage en mer generell veileder som kan brukes i alle fag og på alle trinn, med en del påstander som du skal ta stilling til når du skal velge læremidler. Dette innenfor rammene til den store handlingsplanen for digitalisering i grunnopplæring som ble publisert rett før jul. I den PDF-en som dere lett kan finne ved å google dette her, handlingsplan for digitalisering og 2020 for eksempel, så vil dere finne denne modellen som jeg har fremme her. Og den prøver jo å favne alt som skjer i skolen, både av læremidler, læringsressurser som det kalles, plattformer, administrative verktøy, og så videre, og så videre. Og den kan jo slå pusten ut av de fleste, for man kan tenke, hvordan ser egentlig dette landskapet ut? Derfor så har jeg til dere en litt forenkling av denne modellen, som mye tettere på selve praksisen i klasserommet, og forberedelsene som du må gjøre når du lærer. Dette et arbeid som jeg sa innledningsvis har pågått en liten stund. Jeg har skrevet en bok selv om læremidler og arbeidsformer i den digitale skolen, og så har Dagrun Skjelbred skrevet en bok som heter Skolens tekster.
Og måten jeg har satt opp denne modellen og bygger egentlig på både tenkning som har kommet til hennes bok I 2019 og det som jeg selv publiserte I 2017. Hvis vi tenker oss at vi kan ha to akser, så vil dere på den ene siden, når det heter representasjon, ha I tanken et innhold. Vi må på en måte ha noe innhold som kan relateres til fagene. Og på den andre siden så har vi verktøy, og da kan du tenke Word eller PowerPoint slik det I det du åpner det. Det tungt, men du kan bruke det til noe, til å skrive ned dine tanker, til å lage noe du vil presentere. Så på den ene siden så har vi altså noe som har et semantisk innhold, og på den andre siden så har vi verktøy som har en funksjon. Det den horisontale linjen. Den vertikale linja graden av didaktisering. I et læremiddel så har den som lager læremiddelet tenkt at det skal brukes I skolen. At det skal brukes opp imot noen kompetansemål, en eller flere, innenfor et fag, på et spesifikt trinn, altså med en spesifikk målgruppe. Så deler da Skjelbred inn dette I noen begreper jeg synes svært gode. Typiske læremidler, sånn som vi kjenner læreboka fra langt tilbake, primære skoletekster. Typiske verktøy for eksempel GeoGebra eller andre programmer som lagd for å arbeide med spesifikke kunnskapsområder I ulike fag I ulike deler av grunnopplæringen. Dette altså det som lagd med intensjon for skolen. Men som vi så utifra alle de ulike tallene, så det selvfølgelig masse som blir kopiert og så videre. Men selve læremiddelmarkedet og digitale verktøymarkedet, det det som ligger over streken. De sekundære tekstene egentlig alt mulig. Hele YouTube flommer over av masse forskjellige videoer, som du som lærer helt sikkert finner gode anledninger til å bruke I ditt fag. Men de ikke lagd for noen tenkte et kompetansemål på 10. Trinn I et spesifikt fag. Og så finnes det også verktøy, og det de verktøyene vi bruker egentlig alle sammen I arbeidslivet, på fritiden og på skolen, nemlig ulike verktøy til å redigere video, bilder, tekst, lyd og så videre. Så med den indelingen så vil dere se at det en grad av didaktisering vertikalt, og det et forskjell mellom innhold og verktøy horisontalt. Og med det så har jeg tenkt å avslutte min slide, fordi at den der skal dere få se etterpå. Så skal jeg gi ordet til Terje Nørving. Han jobber I Nordre Follo kommune, og med oss selvfølgelig fra hjemmekontor I dag. Og han skal si noe om hvordan det å være skoleeier, når du altså arbeider med det å velge læremidler, noe som jeg vet at mange av dere opptatt av. Se om vi har Terje der. Takk, Øystein. Da gir jeg ordet til deg, Terje. Jo, takk, takk. Da skal jeg prøve å fordele litt her sånn, vet du. Når vi jobber med digitale læremidler, eller læremidler generelt, så møter vi en del utfordringer. Ann nevnte at verden var blitt mindre, at hun har kommunikasjon med mange utenfor landets grenser. Og det I utgangspunktet veldig fint. Problemet som vi som skoleeiere ser her, det jo at når det blir læremidler som lærerne kan finne fra mange forskjellige land, fra mange forskjellige verdensdeler, og ikke de har de samme standardene og lovgivning som det vi har I Norge. Da kan det bli problemer å ivareta elevenes sikkerhet, som jeg kommer tilbake til. Men også fordi at de har så mye større nettverk, at man har så mye mer kontroll, eller så mye kontakt med forskjellige læremidler. Du kan få et kompensasjonsprogram fra Tyskland, Japan, USA. Så blir det også så mye større, så mange flere man må forholde seg til. Så det at det jo ikke bare å laste ned et læremiddel. Eller en læringsressurs, for at disse maskinene til elevene, for at ikke de skal bli fulle av alt mulig annet rart og ikke fungere, så det ofte en kontroll på det. Og da må det lastes eller gjøres klar fra IKT-avdelingen, I hvert fall her I Nordre Follo, sentralt. Og da må de også kunne godkjennes som å fordele det ut til elevene. Så det at et digitalt læremiddel har et mye kortere perspektiv.
det kommer oppdateringer, det kommer endringer, og det gjør at vi som skoleeiere, når vi skal risikovurdere dette her, må være mye mer på farten, fordi at det utvikler seg. Det sånn, det kommer nye måter som elevene kan dele innhold på, og det, hvordan de kan snakke med hverandre, som gjør at du får en endret risikovurdering for elevene sitt personvern, at de kan dele, og hvordan de skal dele arbeidet sitt da. Og så har vi en utfordring med om skolene skal bestemme selv, om hver elev skal, eller lærer skal bestemme selv, eller om dette en sentralt bestemt. Det kommer vi litt tilbake til. Når vi som skoleeier, så tenker vi at det tre grunnproblemstillinger som vi kan gå ut på. Det det som går på sikkerhet, og da det personvern for eleven, og hvor lagres data, det reklame med dette her, vad kan elevene vise, og hva skjer hvis vi får en uønsket hendelse, eller vi får et innbrudd I dette her, og hvilken informasjon det som elevene legger igjen. Det noe vi jobber mye med. Så har vi også det økonomiske, at vi som skoleeier, vi ønsker å få mest mulig igjen for pengene. Og da vil vi jo, og da det ofte noe at hvis det mange som bestiller et produkt, så får vi en bedre pris enn hvis det få som bestiller det. Og vil det da si at hvis alle skolene velger hver sin, så må de betale mer enn hvis alle hadde valgt det samme. Så her det ulike etiske dilemmaer og profesjonsfaglige dilemmaer som kommer inn, som man må jobbe med å ta stilling til, og i samarbeid med skolene finne en løsning på. Og så det det som heter kvalitet, som vi tenker at vi skal bruke mest tid på. Vi som skoleeier opptatt av at alle elever I hele kommunen skal få et likeverdig tilbud, og at de skal ha god kvalitet på læremidlene og på læringsressursene og verktøyene som de bruker. Og da dere fører med seg et par sånne der utfordringer som vi må ta inn av oss. Vi hopper litt. Som sagt, så skal det være kvalitet på alle skoler. Og det betyr at store skoler som har mulighet og et stort fagmiljø må hjelpe ofte de små skoler som kanskje ikke har muligheten til å teste ut så mye. Det klart at en stor skole med 7-8 forskjellige paralleller og 70 lærere har et mye større mulighet og kapasitet til å prøve ut ulike læremidler enn en toparallell eller en parallell skole med få lærere. Så her vi opptatt av at man kan at det skal være likt for alle sammen og så at de skal kunne jobbe sammen om dette her. Det også viktig for oss at at det de store og små skolene, at begge to har like muligheter. Det viktig at skolene kan samarbeide. Og for at de skal kunne klare å samarbeide, så må de omtrent ha noen av de samme språket når de skal vurdere et læremiddel. Da må de ha det vi som lærer vil kalle vurderingskriterier på hva det som gode og dårlige læremidler. Og da også det vi avhengig av da, at skolene tar en diskusjon på hva et godt læremiddel og hva ikke et godt læremiddel. Hva kan vi forvente av et læremiddel og hvordan passer det inn? Da kan, når skolene har på en måte, disse parametrene på plass, så kan da skolene snakke sammen og si at ja, den ene skolen har prøvd det og har de erfaringene, og så den andre skolen vi har prøvd det og har de erfaringene. Hvordan kan vi finne ut av hva vi skal gå for alle sammen? Og så for de som ikke har da, fått prøvd ut, de små skolene som kanskje ikke har fått prøvd ut alt, kan dra nytte av de andre. Som sagt, så trenger vi da noen felles vurderingskriterier, og det ofte det vi prøver å løfte opp til skolene, og si at dere kan se på denne siden, dere kan se på denne siden, men at dette her jo da frivillig for skolen. Det ikke et krav. Vi sier ikke til skolen at nå må dere jobbe på den måten, og dere må jobbe på den måten. Men vi sier rett og slett at dere kan jobbe sånn, eller dere kan jobbe sånn. Et poeng også som vi sier til skolen at det kan være lurt at dere får, og som vi som skoleeier jobber med å få oss en oversikt, om hva som faktisk eksisterer. Det nok mange programmer som man betaler lisenser for, men som ikke så mye I bruk. For eksempel hvis en hel skole har fått en lisens på et verktøy, og så det kanskje en klasse som bruker det en av og til. Og har man da betalt en skolelisens,
så jo den dyrere enn da det hadde vært for 30 leder, og så rett og slett kaster man bort en del penger. Så at vi ønsker jo da å få en oversikt til hva det som man egentlig har, og hva det som man ikke har. Og det også sånn som det kom opp et spørsmål om sikkerhet. Det også sånn at hvis skolene klarer å samarbeide, så vil det jo da bli enklere. For det klart at det 50 for eksempel programmer som ønskelig at vi skal sikkerhetsvurdere i forhold til for eksempel programmering, så vil ikke det være kapasitet til at vi får gjennomført det, men det kanskje kapasitet til at vi klarer 10. Så hvis skolene da klarer å bli enige om hvilke programmer det de skal gå for, så vil vi som skoleeier klare å ivareta sikkerheten mye mer. For det jo også sånn at hvis ikke vi klarer å ivareta sikkerheten, så vil ikke vi si at elevene kan laste dette her ned, fordi det ikke trygt for elevene, noe som vi avhengig av som skoleeier. Det vårt ansvar å ha. Så når vi sier til lærerne og skole, eller til rektorene, som vi tok opp dette her først med, at vi tok opp i rektormøtet, og så ønsket de at vi skulle gjøre noe mer, så da spilte vi en film som distribuert til skolene, så det disse spørsmålene her som blir løftet opp da. Jobber, tar du utgangspunkt i kunnskap eller kompetanse i læremidlet? Hvordan legger det til rette på elevaktivitet og elevmedvirkning, tverrfaglighet og hvilken type tekster det? Det på en måte analoge tekster som digitalisert, eller det, eller skal du lese som en digital tekst og hoppe frem og tilbake? Hvordan det i forhold til differensiering og støtte til for eksempel svake lesere og de som trenger mer støtte? Åpner læremidler for det på alle plan? Så oppsummert skal vi si at sikkerheten, den skoleeiers ansvar, og det vårt primærområde. Det jobber skoleeiere mye med. Og da det for å få databehandleravtaler og sånt. Og da det sånn, det et amerikansk selskap, så hvem skal oversette de databehandleravtalene til norsk? Vi det, eller skal vi kreve av leverandøren at de skal ta på våres språk? Økonomi, der må vi finne gode løsninger sammen med skolene, men det sånn at jo større mer man kjøper, jo billigere blir det. Og så har kommunen sine anbudsregler og på en måte avtaler hvem man kan handle med, som skolen må ta hensyn til. Og så kvaliteten. Skolene velger hva de vil, men skoleeier kan så støtte skolene i dette arbeidet. Ja, da tenker jeg at jeg stopper der igjen, Øystein. Tusen takk, og en fin gjennomgang av hvordan det å være skoleeier og hvilke problemstillinger. Jeg ser i chatten, og vi skal komme tilbake til alle disse spørsmålene som dere stiller, så det selvfølgelig spørsmål om sikkerhet, en spørsmål om vansker med økonomi, og så videre, og så videre. Men jeg tenker at vi skal bli med helt inn i klasserommet, og da det deg, Christian, som skal være med oss inn, og så skal vi se litt hvordan man jobber i dag, rett og slett med å være en lærer som jobber i klasserommet, og der har du vært etterutdanningen din fra 2016, men du jobbet også i skolen fra allerede 2010. Så sånn sett så har du en god oversikt over hva som har skjedd de siste årene, og da skal du få noen minutter nå til å ta oss med inn rett og slett i læremiddelpraksis 2021. Da skal dere se en liten bildepresentasjon om hvordan det ser ut når man jobber uten læremidler. Fordi da jeg begynte som lærer i 2016, så følte jeg vel at de var på vei ut, disse læremidlene som skolen la til rett for at jeg skulle bruke. Kosmos og ja, slike gamle lærebøker. Så jeg tenkte at nå skal jeg bare hoppe rett på og lære meg uten, og være lærer helt uten lærebok. På min skole så jobber vi nå med å teste forskjellige digitale læringsmidler. Skolen har forhandlet en lisensavtale med BS undervisning, så nå har vi da som skole tilgang på både Gyldendal, Cappelen Damm og Aschehoug sine digitale læringsplattformer. Og vi har delt inn skolen i forskjellige grupper med hvilke trinn og hvilke baser som skal teste ut hvilket læringsmiddel. Så vi skal da bruke våren rett og slett til å finne ut hva det vi vil ha, som Terje var inne på. Og som lærer så føles det ganske fint å få lov til å bare utfolde seg og prøve ut alt og komme med sin tilbakemelding senere da. Og få lov til å være litt nysgjerrig og være litt kreativ med dette
digitale nye som skal prege skolen lang tid fremover, og preger den allerede egentlig. Men siden jeg har jobbet uten læringsbok, eller uten bok såpass lenge, så det bildet dere ser nå med en sånn typisk ressursside blitt en veldig vanlig del av min lærerhverdag, hvor elevene på OneNote eller Teams må finne kilder som jeg kanskje har samlet i en sånn ressursbank for de på forhånd. Og dette her var en ressursbank som jeg ga til elevene, hvor de selv måtte lete og velge og ja, ta avgjørelser selv, hvor dette relevant for det jeg skal finne ut, eller det ikke det? Mens man da før nok kun hadde bladd fram og tilbake i en lærebok og si at jeg skal snakke om livet i Østblokken, så, og det står det om på side 243-244, så da leter jeg der. Så dette her jo da på en måte den digitale versjonen av det, da, og det åpner jo for langt flere muligheter enn side 243 og 244 i Kosmos, som dere helt sikkert skjønner da. Det åpner også for enormt mange utfordringer som man kanskje ikke får hvis man skal lete på to sider i Kosmos. Og som lærer når man må, altså her må jeg ta min digitale identitet og profil inn i klasserommet i mye større grad, så jeg blir jo mye raskere arrestert på ting som personvern og opphavsrett enn jeg ville blitt hvis jeg hadde hatt et læremiddel å basere undervisningen min på. Og jeg tror alle lærere kan kjenne seg litt igjen i det at det er noe trygt ved å basere seg på et læremiddel, samtidig som man kjenner litt på den utryggheten hvis man kun skal bruke internett fritt. Og som lærer så ser man jo på at dette med personvern og opphavsrett, det som jeg så et spørsmål ble stilt inn her tidligere også, at det oppleves litt som kjepper i hjulene for det vi prøver å drive med her, og man føler litt at man har liksom den pedagogiske grunnen til at man slipper å bry seg om det, fordi jeg gjør alt for elevenes beste, så da kan jeg ikke bry meg så mye om dette med opphavsrett. Det nok mange norske lærere som har kopiert en novelle de egentlig ikke skulle ha kopiert, og så videre. Så det en utfordring, helt klart. Men på en annen side, og det jo mange som har gjort før, at man sammen med elevene må produsere mye mer selv. Og det dere ser her noe vi har laget sammen, elevene og jeg, i en time hvor vi skulle lære å skrive et essay. Jeg tror dette ble gjort i 8. eller 9. klasse, jeg husker ikke helt. Og jeg tror at dette kan være med på å øke elevenes læring når de får være med å produsere noe selv, enn å bare lese essay-oppskriften litt sånn passivt i en bok. Da. Så elevene mine har mange gode, vil jeg si, sånne ressurssider som dette her, men de har nok noen dårlige også, som man som lærer bare har måttet raske sammen i hui og hast for å rekke det til timen på torsdag, fordi da skal vi gå gjennom en short story, eller vi skal jobbe med Rodney King og The LA Riots i 1992. Så man blir sårbar, det helt klart. Og her ser dere en til hvor man har prøvd å sortere litt i sjangre eller teksttyper. Da. Så man havner ofte i situasjoner hvor man må i anførselstegn skrive en lærebok. Og det, jeg vil ikke si at vi slipper det nå når vi får digitale læringsmidler, fordi hvis læremidlene kun hadde fikset alt for oss, da vi på en måte, hva jobben vår igjen da? Da jeg klikket meg inn på Cappelen Damm sitt læringsmiddel, så klikket jeg meg inn på kunst og håndverk, og så jeg mange fine instruksjonsvideoer med hvordan man kunne tegne i topunktsperspektiv og masse flott. Og da følte jeg meg som overflødig. Og det helt riktig at jeg gjør det, fordi jeg ikke kunst- og håndverkslærer, mens en kompetent kunst- og håndverkslærer nok ser mange muligheter i de videoene som man kan bruke inn mot dybdelæring og så videre og så videre. Så vi nok veldig forskjellige som lærere når vi bruker disse læringsplattformene, og det blir en utfordring for vår skole å finne ut hvilken læringsplattform har god dekning i de og de fagene, og hva egentlig god dekning i de og de fagene. Så det blir vanskelig og mye arbeid å finne ut hvem man går for. Men som Anne var inne på tidligere, det jo en fordel at man kun låser seg for et år, og at man kan faktisk prøve alle. Men nå vi så heldige at vi faktisk får prøve alle innenfor et halvt år.
Men mens vi summer oss litt, så skal jeg stille et spørsmål til alle dere som følger oss nå. Det fremdeles 400 stykker, så det veldig, veldig hyggelig. Dere får et lite spørsmål her, som en sånn liten undersøkelse. Vi har altså ute etter, hvem har valgt læremidler på din skole det siste året? Som dere ser, det rett og slett lærerne som har valgt læremidler på den skolen det siste året. Og det jo interessant, fordi at de jo de som står nærmest undervisningen. Og det jo også den modellen det har vært i mange, mange år. Da skal jeg gi ordet til Rosneck. Og så får du rett og slett bare begynne å plukke med spørsmål, og så får vi bare melde oss for å se om vi kan svare på de siste 9 minuttene vi har igjen. Vær så god. Ja, fått inn et spørsmål som jeg tror kanskje at Christian og Ann kanskje gjerne kan svare på. Hvilke digitale verktøy kan man bruke til elevpresentasjoner, slik at elevene får presentert eget arbeid på best mulig måte? Vet ikke hvem av dere som har lyst til å ta ordet? Jeg kan jo begynne da. Jeg har jo brukt blogg da, egentlig, til å la elevene vise. Det har jeg fått mange spørsmål om. Jeg har gjort det siden 2008, og elevene presenterer det de skriver og får mange gode tilbakemeldinger fra andre steder. Det en måte å dele ting på, men med digitale verktøy så det jo fryktelig mange måter at elevene kan vise sin kompetanse. Jeg tenker at det har vært veldig spennende med sånn digital portofolio som man jobber med gjennom hele året. Det kan være en blogg, men det kan også være mindre offentlig enn det. Så har man jo mulighetene med podcaster og powerpointer med lyd som man kan vise. Altså, det hav av muligheter, og jeg tror veldig mange lærere har forsket på dette her da, i det siste, hvor vi har gått fra rød fullstenging, rød timplan, gul timplan, rød timplan. Vi begynner å bli ganske drevne på det. Jeg vet ikke, hva tenker du, Christian? Jo, jeg tenker også at man har nok, jeg tror nok mange har fornyet seg mye de siste årene, eller 10 månedene som Øystein var innom. Jeg, sånn, å få elevene til å presentere eget arbeid eller å vise egen kompetanse, så har jeg brukt mye podcast, som du nevnte. Men så har jeg blitt litt, kanskje det fordi jeg lei, men jeg savner det visuelle da. Og jeg tror det mye læring i det å peke og forklare litt også. Og det blir jo vanskeligere å få til den tradisjonelle presentasjonen som man gruet seg veldig til når man hadde den i klasserommet før. Det jo mange muligheter nå til å gjøre den digital og en til en, selv om det ekstremt tidkrevende for læreren da. Men fagsamtaler i lukkede kanaler på Teams for eksempel, hvor elevene selv legger inn et bilde eller en slide i en PowerPoint hver og snakker og peker. Og det en mulighet, og det noe jeg har brukt litt da, etter korona i hvert fall. Fordi det det man har et fint verktøy, men hvor mye tid koster det å faktisk bruke det verktøyet på alle elevene, det et dilemma vi kommer opp i ofte, synes jeg. Ellers så har du disse Flipgrid og det at de kan spille inn sin egen PowerPoint-presentasjon, som sikkert mange kjenner til. Så det et spørsmål jeg tror kanskje Terje kan svare på, som litt rettet mot skoleeieren her. Hvordan sikrer dere at læremidlene støtter en elevsentrert tilnærming til læring? Har du noen kvalitative kriterier for dette som kan støtte skolene? De sikrer ikke bare godt innhold, men også prosess og metodekvalitet. Det jo noe av de spørsmålene som vi løftet opp til rektorer, som vi tenker at de må jobbe med på skolenivå. Når det gjelder det, så jo det at vi tenker at lærerne bestemmer selv sin didaktikk og sin metodikk inn i klasserommet, og det må de få lov til også. Men da det viktig for oss at de tar sånne spørsmål med når de skal vurdere læremidler, da. At de tar stilling til okay, hvilket kunnskapssyn dette læremidlet har, hvordan driver det med tilpassning, hvordan legger det til rette for elevmedvirkning, hvordan legger det til rette for samarbeid mellom elever, tverrfaglighet, hvordan åpner det for de kanalene da, på en måte. Det mulig at et læremiddel kan samarbeide med et annet læremiddel, eller låser det fast i en? Sånn at vi ønsker da å løfte de spørsmålene til lærerne, sånn at de får gjort den vurderingen da. Sånn at vi stiller spørsmål som de kan tenke over og reflektere over, og så fatte de beste beslutningene for sin hverdag og i sin kontekst. Tusen takk for et godt svar.
Jeg har også, jeg tenker at Øystein, du skal få lov til å svare litt, du også. Litt fra forskerperspektivet. Det noen som skriver, eller spør litt om digitale læremidler og ressurs for læring. Altså ulike typer som du har skrevet om I en bok tidligere. Og det et veldig konkret spørsmål. Bruker vi fler eller mindre digitale læremidler nå enn før? Vet vi noe om det? Om den utviklingen? Du var inne på det innledningsvis, men... Jeg kan si litt om det, og det, jeg tror svaret at vi bruker en større vifte av det jeg vil kalle læringsressurser, altså det vi kalte sekundære skoletekster. Og dette har jo Christian delvis vist med sitt eksempel, Ann har jo vist det med sitt eksempel, nå kan vi ikke nødvendigvis si at de gjennomsnittlige lærere, I den grad vi skal beskrive hva en gjennomsnittlig lærer Men to undersøkelser fra 2005, som altså var rett før kunnskapsløftet ble innført I 2006, de viste at læreboka det mest brukte læremidlet I norske klasserom. Det var både noe Rambøll hadde gjort, og det var noe som det som I dag Universitetet I Sørøst-Norge, men da var Lærerhøgskolen I Vestfold gjorde. Og hvis du nå går til 2020 og prøver å danne deg et bilde, det jo ikke så mange som har undersøkt læremiddelbruken, men I et prosjekt som heter Gode eksempler på praksis, som vi gjorde I enheten FIX, som jo arrangerer dette webinaret, så var vi innom til sammen 10 ungdomsskoler I 5 kommuner, som alle sammen hadde hatt 1-1 klasserom I minst et år. Og der så vi jo så vidt læreboka en gang iblant, og så så vi altså et vell av ulike digitale læringsressurser, masse ulike verktøy I bruk, som Christian var inne på, det en slags produksjonskultur I skolen, hvor veldig mye rettet mot at elevene fra egentlig man begynner å jobbe med tema, skal finne måter å vise sin forståelse av tema underveis. Og dette henger jo tett sammen også med at underveisvurdering på mange måter mye enklere å gjøre, hvor du kan fastholde elevens kompetanse I ulike digitale produkter som en prosess. Og derfor så tror jeg vi kan svare på det spørsmålet og si at det nå mye større variasjon I både det vi kan kalle tekster. Skolens sekundærtekster har flommet inn I klasserommet og delvis skyvdet primærteksten, altså den klassiske læreboka eller det klassiske læremidlet som digitalt. Og så har vi altså en produksjonskultur som jo har skapt ulike typer produksjonskulturer knyttet da til verktøy, både fagspesifikke, sånn som jeg nevnte, og mer sånn fagovergripende, som typisk Word og PowerPoint, og også for så vidt video- og lydredigeringsprogrammer Så det tror jeg det svaret jeg kan gi basert på det, og så vil man ha mulighet til å finne også da dette prosjektet, hvis du kikker I chatten, for der ser jeg du allerede har delt lenken. Tusen takk, Rasnak. Da gir jeg ordet til deg. Det en som har et spørsmål til Ann. Hvordan forholder lærere og skoleledelse på Sandvika VGS seg til personvernforordningen og I valg av digitale læremidler og digitale verktøy? Vi opplever at det blir stadig vanskeligere å både ivareta elevenes digitale muligheter og samtidig være innenfor gjeldende personvernlovgivning. Stort spørsmål. Ja, jeg tenker vi velger jo tradisjonelt lærebøker og læremidler vi, vet du, som... enten papirboken for de som foretrekker det, eller så går vi jo ofte for disse unibok-variantene, og også andre steder hvor de har lagt ut videoer som elevene kan se. Når det gjelder blogging som jeg gjør, så det jo aldri noen elever som skriver navnet sitt, og alt de skriver der bare artikler om fag, så det aldri vært noe fare der. Jeg ser jo det at som Terje jobber med også på ungdomsskolen, at det andre krav der, selvfølgelig når det gjelder spor ungdommene og barna legger fra seg når de har de forskjellige typene digitale hjelpemidler og melder seg på sider og sånn som det på en iPad og sånn, at det ligger veldig mye der da. Viken fylkeskommune bestemmer jo veldig mye for oss hva som skal brukes. Jeg tenker En ting som veldig viktig å si her at alle som tar avgjørelser må ha I tankene at det skal ikke bli mer arbeid for lærerne. For jeg hører jo mange fylkeskommuner og kommuner som velger
systemer, väldigt många systemer som lärarna må in där och där och där. Meldinger kommer där och där och där. Det som man är upptatt av idag och det som gör föräldrar bekymret är ju att man är väldigt mycket på dessa digitala medierna hela tiden. Och vi lager väldigt många systemer så må man logga sig in väldigt många systemer också för att få gjort ting. Så jag tänker att en sån helhetlig tanke på varje gång du inför något nytt är att det ska ha stor mervärde för läringen till eleverna och inte ge lärarna väldigt mycket merarbete. Det tänker jag är ganska viktigt. Tusen tack för frågorna som du har följt med på I chatten Rosnek. Vi går mot slutet. Klockan är faktiskt 15:31. Synes det har vært veldig hyggelig å ha dere med denne gangen, og vi ser jo av spørsmålene at dette her var ikke bare noe vi kunne klare på et webinar. Vi tilbake faktisk den 15. februar, da med et webinar om periodeplanlegging, den nye standarden I norsk skole, spør vi. Dette henger sammen med to webinarer vi hadde I august, som vi kalte planlegging for helhet og sammenheng, og som særlig tok utgangspunkt I den veilederen eller dette planleggingsverktøyet som utdanningsdirektoratet lagde. Med det så sier jeg takk for I dag. Jeg synes det har vært utrolig gøy å ha så mange inne I denne veldig, veldig spennende samtalen om læremidler og digitale verktøy I skolen.